Hei igjen, da har vi kommet til oppgave 2.2, geometri og ligninger. Oppgave 2.2 er en stor oppgave, og det er mye kontekst. Og den går også litt utenfor pensum. Så når jeg sier pensum, så mener jeg egentlig kompendiumet. Hvorfor har vi en sånn oppgave om geometri og ligninger? For vi ønsker at dere skal forstå poenget bak koblingen mellom geometri og ligninger. For eksempel, vi vet det at et hvert objekt i planet, XY-planet, kan beskrives ved hjelp av ligninger med to variabler, XY. Og hvis vi nå deler tavla i to, så ser vi på oppgave A her. Oppgave A, så tegner vi opp et koordinatsystem. Og så får vi oppgitt at vi har en ellipse som er tre enheter brei, høyre og venstre, og så er det en enhet opp og ned. Så her har vi y-aksen, og her har vi x-aksen. Vi har da en ellipse som er sånn her. Da vet vi det at det er tre enheter her, og det er en enhet her. Så spør vi, hva er ligningen for denne ellipsen her? Hvis dere nå slår opp i kompendiumet, så finner dere ikke dette. Hele meningen bak denne oppgaven er at man skal gå ut på nettet og prøve å finne ligningen for en ellipse. Jeg skal nå løse en tilsvarende oppgave her. Men ikke for en ellipse, men for en sirkel. Så får dere se litt hvordan vi gjør dette her. Denne sirkelen som vi skal ta, har også sentrum i origo i yx-koordinatsystemet. Så vi tegner opp en sirkel her med radius 1 over hele. Ja, så her ser dere akkurat samme type oppgave, og vi spør oss hva er ligningen for. Da skriver vi gjerne A, X, Y, som er da et algebraisk uttrykk, skal da være lik 0. Det er en konvensjon at vi tar alt sammen til venstre, og så 0 til høyre. Og her har vi også da AXY, et annet algebraisk uttrykk enn her selvfølgelig, for en sirkel og for en ellipse. Deretter så går vi videre til oppgave B. Og det handler om at ved å gjøre enkle fysiske transformasjoner her, så kan vi finne de algebraiske ligningene for mer kompliserte figurer. For eksempel, vi kan translatere, som betyr at vi bare forskyver i x- og y-retning. Så vi deformerer ikke ellipsa. Den vil fremdeles være tre enheter en vei og en enhet opp. Det er ingen deformasjon, vi bare flytt den høyre-venstre opp og ned. Så i oppgave B, så får vi vite det, at vi har flyttet origo, eller vi har flyttet en enhet til høyre, og en enhet opp. Y her. Dersom vi flytter en enhet bort, så havner sentrum her, og en enhet opp, så havner sentrum her. Så nå er sentrum her. Og så er det 1, 2, 3 enheter der. 1, 2, 3 enheter der. 1 enhet opp. Sånn.
Så nå har vi flyttet ett steg den veien, ett steg den veien. Så vi tok altså ellipsa, en hendet til høyre, en hendet opp. Det samme skal vi gjøre med sirkelen. Så vi flytter sirkelen en hendet til høyre og en hendet opp, så da har vi origo her. Og sånn ser den translaterte sirkelen med radius 1 da. Til slutt så skal vi også rotere. Og igjen så og vi kan påpeke her at her skal vi også finne et uttrykk, men det er jo da si merket xy, et annet algebraisk uttrykk som representerer denne ellipsa. Og det samme her. Vi skal finne et annet algebraisk uttrykk av merket som representerer denne sirkelen. Til slutt, som sagt, så skal vi rotere. Anta nå at vi bare roterer mot klokka 60 grader. Da får vi... Vi har fremdeles sentrum i punktet 1,1. Husk at her er punktet 1,1. Ikke sant? For vi flytter en enhet til høyre og en enhet opp. Så sentrum er på samme. Det vi har gjort er at vi roterer hele ellipsa 60 grader. Så da får vi noe a la sånn som det her. Og den... er 60 grader. Okay. Vel, å rotere en sirkel er ikke helt det samme som å rotere en ellipse. For hvis vi roterer en sirkel, så har vi sirkelen tilbake igjen. Det skjer ingenting. Så hvis vi har her, og så har vi rotert sirkelen, så er vi fremdeles den samme sirkelen. Men det punktet som sto her, har nå rotert 60 grader opp hit, i stedet for. Og igjen så spør vi om det algebraiske uttrykket for disse figurene. Og da kaller vi det for dobbeltmerket, fordi det er et nytt potensiell, et nytt algebraisk uttrykk. Det vi vet er at når vi roterer en sirkel, så skal vi ha det samme uttrykket tilbake. Det skjer ingenting med sirkelen, så den må jo da ha de nødvendigvis de samme ligningene. Derimot så skjer det en hel del med ellipsa, for den er jo ikke symmetrisk på samme måten som en sirkel. Og når vi da roterer den, så får vi et nytt objekt. Så her vil A-dobbeltmerket være et annet uttrykk enn A-merket. Så dette er da de tre oppgavene som vi skal gjøre i oppgave 2.2. Og nå skal jeg vise hvordan vi gjør det for denne her. Så er det da omgjør for dere å kopiere fremgangsmåten og gjøre det for ellipse.